Jeg har vært interessert I biler helt siden jeg var liten guttunge. Jeg har sånne bilder I hodet av de første bilene og første V8-lyden fra en Opel Diplomat og sånne ting. Og har alltid vært fascinert av biler. Vokst opp I en familie som hadde et spesielt forhold til biler. Til å begynne med så var jeg kanskje sånn alt etende som likte alt som var. Som gutt så satt jeg og tørrkjørte I bestefaren sin gamle 34 Chevrolet pickup via Volvo duetten hans til Hilman Impen til modern og så videre, så det var vel egentlig sånn at jeg var fortapt I biler fra starten av. Mitt navn Hilberg Ove Johansen, og jeg kjører en 1965 Chevrolet Corvair Corsa med 4 forgassere. Selv om jeg har en del biler som helt original, sånn som fabrikken har levert dem og ment å bygge dem, så det alltid sånn at jeg har følt en tiltrekning når jeg ser et kjøretøy om å skape mitt eget uttrykk I det kjøretøyet jeg ser. Så jeg gjerne på jakt etter det særegne og spesielle design som jeg kan ta videre, som jeg kan skatte og foredle på en måte som gjør til at jeg føler at det blir litt mitt og litt meg. Det er ikke én type kjøretøy spesielt. Det veldig mange kjøretøy som tiltrekker meg. Og det å få det til å fungere til slutt på veien, det å kjøre det på veien og føle å stå og se på det, gå inn og sette seg og starte det opp og kjøre det og bruke det til det jeg har ment å bruke det til, det veldig mye det som driver meg. Chevrolet Corvair kanskje noe som veldig spesielt for folk. Selv om det en bil som veldig mange har skattet over lang tid, og kanskje I den senere tid blitt mer og mer kjent. Corsa-versjonen som vi nå kjører, den har jo standard 4-trinns girkasse, sportsretter, full instrumentering og sånne ting. I tillegg så kunne du få den med 4 forgassere eller turbo, og forhandlerne spurte gjerne når folk skulle bestille en Corsa, Do you want 4 carbs or turbo? Min bil har altså 4 forgassere. Jeg kjøpte denne bilen I 2007 og hadde en helt klar visjon om hvordan den skulle se ut. Den skulle være enkel I design. Den skulle på mange måter se ut som en 60-talls dress I svart og hvit. Innvendig har jeg valgt å holde bilen stort sett etter originalt tema for at med de hvite setene, det svarte teppet og svarte døren med hvite innspill, så passer det inn I min filosofi om å få bilen til å se ut som en dress. Jeg har valgt å sette inn trepunkts Y-belta for å både sitte bedre og for å ha økt sikkerhet I bilen. Bilen var godt behandlet, godt lagret, gått originale 52 000 miles. Hadde sine issues her og der, og jeg startet egentlig med det vi kaller for stance-stuke, altså måten bilen står på. Jeg valgte å bygge luftfjæring på den for at jeg har så store fartsumper at jeg kunne ikke ha bilen så lav som jeg ville hvis jeg skulle bo der jeg bodde. Det var jo tørt å flytte, så det var luft eneste alternativet. Høydemessig så har bilen ca. 10,5-11 samklaring på laveste punkt, så den kunne fullt normalt vært satt opp med coilovers eller sånne ting, men på bakgrunn av veiene jeg skal kjøre på, så jeg nødt til å ha muligheten til å kunne ha den litt høyere I enkelte situasjoner. Det jeg liker best med den bilen, det at jeg synes jeg har klart å få frem det uttrykket jeg vil. Jeg liker å komme til bilen, sette meg I bilen, starte den opp. Og for meg så blir den på mange måter det den skal være, nemlig hvor enkelt design og funksjon kan gjøres, men samtidig være ryddig og pent. Og faktisk det å kjøre bilen en stor glede.